Pak opo. Si fra mover. Gå halve strekka fram. Gå helt fram, men ikke berør det. Bare stå stille der. Sett deg på huk, og så prater du med den der overhånden, og så lokker du på din hund. Viva? Viva, kom her. Her. Kom her, Viva. Kom her. Hei. Viva? Kom her. Kom her. Viva? Viva? Ja, duktig, berøm din hund mye her. Sånn, ja. Kommer du hit igjen? Så kan du vandre litt. Lang koppel, vanlig promenadetakt. Så går du på høyre siden bort til det. Jeg synes det er spennende. Kan du prate med hunden? Så vänder du och kommer tillbaks. Sånn ser vi vänner till. Sånn, så snur du og kommer tilbake igjen. Sånn, ja, det er bra det.